Syns du Gustav Valsvik rett mann til Norge? Helt fantastisk. Når du kommer fra Vik i Sogn, da du født og spiller for landslaget. Få sin debut for Norge. Og du, Tarjei Vevle, nabo, lagkamerat og venn av spilleren. Hva tenker du om mulighetene for en startplass for Gustav? Kjente du slitt av benken? Kvelden var bra kveld. Heute ist mein Tag. Heute ist mein Tag. Fann skal jeg gjøre det, det er jo ikke noe mål å gjøre, det er to kjappe mål, det er to sjanser, det er jo ingenting å gjøre.